landet. Ja! Vi finner alle de villigste jenter i landet. Ja! De som alltid ser hen til omreisende band. Ja! Og til med tjukke, krisende tungrockfans. Ja! Oppfyller våre mest bizarre og perverse ønsker. Ja! Streiker oss der sola aldri skinner. Ja! Stanger oss hardt i frittkammeret med strap-on. Ja! Hvor kommer vi alltid hjem fra med gonoré og tom lommebok. Ja! Det er Norges største homsefest. Ja! Men det er riktig på alle sammen. Ja! Det er som en jobb for